Brann slurver. Bamba kan utnytte det. Har med seg Asmundsen. Og rives over ende bakfra. Det må jo være gull kort til Sivert Heltene Nilsen. Slik var vi vant med å se Sivert Heltene Nilsen ikledd branndrakt mellom 2015 og 2018. Etter avskeden med de heilraude har han spilt i både Danmark og Sverige. Men tidligere i år sprakk VG nyheter om en mulig sjokkretur til Bergensklubben. Det var jo veldig masse som stod i media. Og det var jo, klar over at Brann var interessert og at det var en dialog mellom Elfsborg og Brann. Tross lange forhandlinger mellom Brann og svenske Elfsborg, klarte nabolandsklubbene aldri å bli enige om spilleren. Da valgte belgiske Vasland Beveren å kaste seg inn i budkrigen. Det skjedde veldig fort med Beveren. Det kom i hvert fall veldig fort opp på et nivå der Elfsborg kunne godta det. Det er en veldig spesiell tid når du på en måte ikke vet hvor du skal være den neste dagen. Og sånn var jo det litt med Brann, og det var jo veldig nærme at det var enig, sånn som jeg forstod det. Vasland Beveren sikrer seg altså Voldringen rett foran snuten til Brann. Men selv om den tidligere Volda- og Hødd-spilleren kan være hele 32 år før kontrakten i Belgia går ut, så avskriver han ikke en retur til Bergen. Ja, det vet jeg ikke. Jeg har jo lyst til å, det er jo veldig langt frem å tenke. Jeg har jo lyst til å spille fotball lenge, sant? Så Brann er jo en klubb som betyr masse for meg, uten tvil. Så det er en klubb jeg ønsker alt godt. Jeg tror på det prosjektet jeg har med to veldig dyktige trenere.